Nå har vi gjort reisen enda enklere for deg. Med Fjellinjens nye gratis-app kan du få oversikt over hele ditt kundeforhold. Altid lett tilgjengelig. Her kan du sjekke fakturastatus og se dine passeringer på fakturaen. I tillegg kan du enkelt endre din profil og administrere dine kontaktopplysninger. Kun et tastetrykk unna. For å logge deg inn, benytter du informasjon fra din faktura eller med e-post hvis du har registrert denne fra før. Appen altså gratis og nå tilgjengelig for privatkunder med brikke i App Store og Google Play. Vi gjør reisen enkel.